Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og vi her med Thea Grim og Lilja, som har en sånn liten sånn vi-rolle her, kan man ikke si. I dag så skal vi taste-teste økologisk brus som jeg kjøpte på Meny Lagunen her i Bergen. Den ser veldig god ut. Vi har fire forskjellige smaker. Det sitron, appelsin, rød appelsin og mandarin. Vi begynner med sitronen. Men det sikkert økologisk kullsyre også, så den sikkert ikke sånn som skummer over. Du, det en mann med i videoen her, så det it takes a man. Oi! Den var jo ingen motstand i, whatsoever. Så det det første vi kan si om disse produktene, de at det veldig lett å åpne. Det lukter sånn som svettis, er det det lukter? Dette var lime. Sitron, ja. Lemon. Skål. Skål. Å, det minner San Pellegrinoen sin. Vet du hva? Iskald på en dag. Det veldig varmt. Gull. Ja, for den smakte veldig som den der... Sveppes. Bare mindre bitter. Litt mindre bitter enn sveppes. Som grape soda. Så sitron, veldig bra. Da går vi over på... Tommel opp. Appelsin. Den var litt tann. Ja, den var veldig tann egentlig. Det var ikke så mye smak på den. Smakte appelsin da. Men det var ikke sånn in your face solo. Nei. Men sikkert sunnere enn solo. Men sukkerinnholdet i dette er vel relativt samme som vanlig brus? Per 100 ml så er det 45 kalorier. Det reagerer hun på. Det er alt for mye. 11 gram karbohydrater, hvorav 10,7 gram er sukkerater. Ja, det sier ikke meg så mye, men, nei, men jeg likte den også. Ja, det var... Jeg synes det er sitronen den beste hittil. Ja, for den smakte mest. Var det granatapple? Rød appelsin. Hæ? Rød appelsin. Åh, er det blåappelsin? Ja. Det ser jo kjempegod. Ja, det smaker jo appelsin, ja. Ok. Åh! Det er altså kontra den vanlige appelsin. Oi. Så dette er en fullverdig drikk. Ja. Avrundede smaker og... Ja, det smakte. Dybde og resonans. Ja, den kunne jeg fått intravenøs, altså. Det der var... Ja, den er god. Det var den beste hittil. Ja, det kan diskuteres. Ja. Men, jeg synes sitronen fortsatt er beste. Ja, jeg tror jeg også det. Men det var andre plass. Ja. Men første slurken var jæklig god. Og så tok han seg litt ned på andre slurken. Fine farger, da. Ja, ja. Når de står og sier... Fargen er fin. Mørk. Det er liksom sånn at jeg begynte med veldig mye til hver. Ja. Veldig høy godt. Skal vi se på den? Ja, går den topp. Hva synes vi? Den blir for tam. Ja. Den er litt sånn som appelsinen. Det var ikke så mye smaken. De ligner kanskje litt, da. Akkurat den her synes jeg var litt sånn appelsin-godteri som du fikk når vi var små. Så smaker det litt sånn, sånn som de der, som jeg har, nei, ikke har du gått, Maribo? Nei, hva heter det? Maribo. Mamba. Ja, Mamba. De der små karamellene som ligger inn, ja. Pakket inn, inn i en annen pakke, ikke sant? Ja. Den appelsin-versjonen der smaker litt sånn. Ja, for det var jo ikke noe smak i det, sånn sett. Ja, den var faktisk litt skuff, altså. Jeg er veldig glad i mandarin, og det der var ikke noe kikki. Nei. Men altså, den smakte jo sunt på en måte, altså. Ja. Den smaker ikke smakstilsetninger da, i det minste. Ja. Men, ja, jeg må si at min favoritt var sitron. Ja? Ja, jeg tror kanskje min er i det. Ja. Grim, hvem vinner for deg? På en kald dag så er det sitron, hvis jeg... Altså, men det er veldig close nummer to på blodappelsin. Ja. Jeg tror nok kanskje at jeg synes blodappelsin var best, altså. Ja, det er ikke langt ifra, altså.
Men jeg synes de har veldig mye kulsyre. Jeg er ikke så glad i alt mye kulsyre. Jeg liker når brusen er litt sånn sliten og tam. Dagen er på? Ja, dagen er på brus. Det liker jeg. Ja. Seriøst? Ja. Jesus, det ingen som liker det. Jo, jeg gjør det. Ja, men det er kun du. Ingen andre. Fantaen jeg drakk opp nettopp. Ja. Kjempegodt. Det er ikke så mye sånn kulsyre her. Nei, men de her hadde veldig mye kulsyre, men det er vel kanskje for å gjøre det brusaktig, da, så må de liksom ta masse kulsyre oppi. Ja, og de kostet 33 kroner, tror jeg det var. Kunne vært verre, men det er mye. Herregud, hørte du det? Det er det styr. Ja, jeg vet det. Jeg trodde du ble farlig for dere. Det er en time til. Nei. Det var kjekt å prøve. Nei, ja, det er morsomt å prøve. Du, men da jeg kan kjøpe denne lemonen igjen, altså, på en varm dag. Ja. Den er verdt 33 kroner når du er supertastisk. På en dag, det må være den, altså. Sjelden skjer her, altså. Eller en dag jeg har trent. Det er like sjelden. Yes, men da sier vi tusen takk for at dere står på igjen. Tusen takk til Thea, Grim og Lilja som ville være med på oss taste test. Og så ses vi i morgen. Ha det!